har funnet tonen, og vi har med oss Petter Northug. Og han skal du nå gjeine ut for denne krana. Og hvorfor det? Petter er en herlig, herlig kar som jeg fikk veldig, veldig stor sansen for under OL 2010. Og den sansen utviklet seg alt for mye. Det ble nesten litt psykopatisk. Jeg er så håpløst forelsket i den karen her at det burde ikke vært ord. Jeg har sendt så mye meldinger og Facebook og fanmail at det burde ikke vært lov. Men null i respons, bortsett fra én setning én gang, som jeg la veldig mye mer i enn det han gjorde, tror jeg. Hva var setninga? Ja, jeg kan sikkert få til et intervju. Snakkes til uken. Ble det noe av? Det ble aldri noe av, til tross for de 10 tilbakemeldingene han fikk på den. Og liksom hele redaksjonen på Insta var så stolt av meg som hadde klart å skaffe det. Men det gikk jo rett i dass. Så Petter, for en slask, altså. Ja. Men er du like forelska i han, eller? Nei, jeg har gått et par runder med Isabel og sagt at du har ikke sjans. Og han er stygg. Unnskyld, Petter. Hvis jeg skulle si hvilket dyr ligner han på, hvis du skulle si et dyr han ligner på, akkurat nå så slår rotte meg, men det er bare fordi jeg liksom har litt småsinne mot min kjære din. Men selvfølgelig en rotte. Jeg vet ikke, jeg er veldig glad i delfiner, så kanskje delfin. En delfin? For jeg mener sånn utseendemessig. Hva vil du si? Koalabjørn. Men de er søte. Koalabjørn? Jeg vil si en sleip rev. Jeg syns han ligner på en rev. Det må jeg si. Skal vi bare geine han utfor? Det er jo ikke noe å ha. Når han ikke gjengjelder kjærligheten til deg, så får han skylde seg sjøl. Han må utfor krana. Ja, det er slutt, Petter. Det er over. Du får gå den jævla femmila sjøl.